60. 4 høyre pluss lang nyper 4 lang 30. Denne nyper 4 lang. Denne lang, Joakim. Ja. Og så det varning etter denne. 2 venstre pluss I veidelet. Å, det var jævlig lang han var da. 2 venstre pluss I veidelet. 30. Denne lang. 4 høyre pluss halvlang nyper 3. Denne nyper 3. 30. 3 venstre minus halvlang 50. Halvlang.
Etterfylt av en 3 venstre minus. Ja, der skulle tydeligvis vi kjøre uti. Så kommer det en bru. 3 høyre. 3 venstre. 2 høyre pluss nyper over liten krøn. 2 høyre, nyper. Denne nyper. 6 venstre over liten krøn. Nyper 4. Denne nyper 4. Så den 4 høyre. Krøn 30. 2 høyre pluss. 2 høyre. 3 venstre over krøn. 4 høyre over krøn. 80. 6 høyre nyper 3. 6 nyper 3. Denne nyper 3. 120. Så kommer den 2 venstre pluss. 2 venstre. Krøn 30. Oi. Jævlig. 5 venstre. 3 venstre pluss over krøn. 4 høyre minus. 3 den nyper den her. Ja. 3 venstre. 4 høyre pluss 30. 3 venstre pluss over krøn. 2 høyre pluss over krøn. 2 høyre her. 2 venstre. 4 høyre 100. Liten krøn. 5 høyre pluss 30. 6 venstre over krøn. 6 høyre. 4 høyre minus. 4 venstre pluss over krøn. 80. Varning, varning, varning. 4 høyre åpner. Nyper 3 pluss halvlang. Lang over 2 krøn. To venstre pluss over to krøn. Tre høyre, ikke kutt. Fire venstre, åpner, nyper. Fire venstre over mål. Mål 100. Ja, gud faen! Fire høyre, halvlang, 30. Tre venstre pluss, og så stopp. Ja, ja. Fy faen!